Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Søndagsmods. Yes, da er det en ny vek og godt. Jeg og Nils Mø er på plass her med da, på dette mappet som vi nå ikke husker hvor heter en gang. Husker du? Nei, du tror jeg gjør ikke det. Nei, du gjør ikke det du eller annet, nei. Ha. Jeg kunne ikke jukse eller annet, så nå dummer jeg meg bare ut. Ja, ja, det samme er det da. I dag så har vi taket med inn en litt alright mod, synes vi egentlig selv begge to da. Dette her er en bilmod som de kan se, og så har vi en henger, brenner opp henger, som har med en norsk henger. Dette her er en BMW X-Drive, og så er det en 540i, så denne der, den har 4-hjulstrekk. Så denne vi ser på nå, den svarte, det er en Mr. Nilsson. Og så tok vi bare med denne på den traktoren, bare for utseende sin del da. Denne hengeren har jo da selvsagt nedleggbar baklem, og så kan du ta ut kjøreramper for å få med det på den traktoren. Så kan du lesse den opp med nesten hvor du vil ellers da. Så jeg synes denne der var veldig kul. Det tror jeg Nils gjorde med. Det gjorde jeg. Denne her har IC-kontroll. Så du kan åpne døra, nå ser vi inn i kupéen, veldig fint tillaget. Så ser du ikke, det er litt vanskelig å se, kanskje, her på recorden, men takluka, nå ser du ikke det garantert. Takluka på den bilen, den kan du ha opp og at selv. Inne i bilen så har du egentlig et veldig fint interiør, godt tillaget på alle måter. Du har innvendig så har du litt IC-kontroller på den midtkonsolen, hvis du kan se på den høyre bakdøra der nå, den går oppåt, så du kan styre oppåt bakdøryten i bilen, veldig kult, det kan du gjøre på begge sider. Du kan åpne og lukke passasjørdør i den til, selvsagt, veldig kult det er med, og så kan du ha oppåt din egen dør med, den der sier seg selv. Når du sitter inne i en slik som vi gjør nå, så det er ikke så lett å se her i dagslys, tror jeg, men vi kan prøve. Som dere kan se, veldig kult interiørlys i den bilen. Også kjørelyset på den, det er helt rått hvor det er lyset. Så du har vanlig lys på den der. Dette er kjørelys, som dere kan se, så gjør det mye allerede nå. Så har dere den med spredere og fullt lys. På fullt lyset så er dette helt vilt. Du kan velge å kjøre kun på spredere. Det er aktivert med arbeidslys bak knappen. Så veldig alright slik. Blinklys venstre, det er tema i spilen. Og det fungerer i hovedlykta med, som dere kan se. Veldig kult. Og bak. Og samme gjør det til høyre. Hovedlykt, spil og baklykt. Så er det vel bremselys på noe slik, men jeg er vel innenfor funksjon. Skal vi se her. Der ja. Og ryggelys. Og dem er lyset ganske bra. Så ser dere ikke an til med det lyset bremselys øverst i bakruta. Dem var en litt kul touch. Også er det ganske fin lyd din, som en hører. Så dette var veldig ålreit. Er det noe du har lyst til å si om modden, Nils? Nei, du har vel egentlig fått med det meste, så... Ja. Jeg kan ta en tur ned på grava mø. Få den inn og ta den på den obligatoriske testen, og se hvordan den egentlig er under. Ja, altså, jeg har ikke så store forhåpninger, skal jeg være helt ærlig. Fordi jeg har jo sett litt annet på bilen da, nå når jeg har drevet og sett på den her. Og det er jo... Jeg ser slike småting, så jeg tror kanskje den er litt dårlig gjennomført under. Men det ser vi når vi kommer ned. Men jeg har lyst til å se hengeren under med. Hvordan den faktisk er. Så det skal bli litt alright. Wow, han var litt vanskelig å kjøre i cabview denne bilen, Nils. Ja, det var han. Det var litt slik jeg sitter og strekker hugget for jeg prøver å se over dashboardet. Skal vi se. Dette her blir ikke lett. Jeg tror ikke den hengeren egentlig er brei nok. Jeg tror ikke bilen er landet. Kanskje akkurat.
Ja, nå går vi med bilen. Å ja. Det der var ikke mer enn akkurat. Nei, ikke akkurat. Sånn. Får bruke døra da, når vi først har ei dør på en bil som går opp att. Eller håper at dette her er litt slik som setter lista litt høyt for slik som FS19. Skal vi se. Ja, nå ser jeg inn gjennom grillen. Fram på her, ikke en motor inni her. Ingenting, du ser rett inn i kupeen på bilen. Under den så er det plater. Han er veldig sparsommelig på detaljene under bilen, og det er jo helt greit. Du ser jo ingenting under her uansett. Så veldig skralt. Men derimot hengeren, den var jaggu bra. Den var forrykende bra. Her er ramma og alt. Oi! Har du sjekka under, Nils? Nei, faktisk ikke. Du ser ledninga att i ramma. Og Der ut kom til den. baklykta. Neimen. Og så er det litt på hengeren med, da. Innvendig her på hjulgangatten så ser du ut, faktisk. Ja, Men der vel. ser du ledningen? Jeg ser den. Den her, jeg håper det snart er oppdatering på den hengeren, for han var veldig fin. Men herregud, da. Vi skal jo ikke ligge under hengeren og se på den. For når den Nei. er utafor, slik som hun er nå, så er det, ser den jo ikke noe av de feilene hun ser når hun er under. Gjør ikke det på din del? Nei, hvis du går ned på huk, da, så ser du jo selvsagt, og går på god avstand, så ser du at felgen er gjennomsiktig på andre sida. Men det gjør ingenting. Absolutt ingenting. Skal vi ta og så bare kjøre ut? Skal jeg huke til den bilhengeren med den traktoren på? Så skal vi ta med bilen en tur til skogs. Så kan vi sette den på litt prøver i dag. Holdt du på å kjøre ned i grava, du, vel? Nei, faktisk ikke. Hæ? Jeg så for meg at den hengeren egentlig kom til å frike ut så fort med å koble den på med plentraktoren Yppi, men det gikk bra. Ja, kanskje jeg skal gjøre det før vi kjører videre. Når en bruker hengeren, så er det den der numpad 8-tasten. Trykker du på den, så går baklemmen ned, som de kan se. Der er den nede. Det var litt vanskelig å se. Den hengeren til Nils tulla det litt til for meg. Trykker du på 7, så kommer lemmen ut. Og da kan du kjøre opp og ned og gjøre akkurat som du vil sjøl. Så veldig kult. Veldig tøft tillaga, syns jeg. Der. Da skal vi teste ut om det er passasjerskript i denne bilen, eller? Ja, og det var derfor jeg parkerte bønnen. Hei! Du sitter inni jo. Sitter du baki? Ja, nå sitter jeg framme. Ja, og så sitter du baki med. Ja, det er meg. Ja da, du sitter baki, og du sitter framme. Ja, Og ja. så sitter du heldig i et ratt som ikke er der. Litt mistenkt med det, men ja, ok. Ja, men det veit du godt, det gjør ingenting. Men jeg ser navnet ditt to ganger. Den der ene Nils-navnet ditt henger og dingler. Ja, men da, vet du. Skal vi se. Jeg kan aldri tenke meg at det er noen form for gi og ta på kort, dekk på kort hjørne, men vi skal da kjøre opp her og teste ut litt lell, mø. Wow. Skal vi se. Der er stubben. Anti så går dette veldig bra, eller så kjører vi oss fast. Jeg må bare slå på den der vendegirsspaken her akkurat nå. Jeg ser det nå at det er framhjulet. Det henger, vet du, i løse lufta. Yep. Så denne er stiv som en planke. Men med litt slik lurkekjøring, jeg hadde den jo egentlig, da, så får du den til å stå oppå. Der. Det så ikke så lurt ut, gjorde det det? Nei, ikke akkurat. Men jeg ser det framhjulet her, det hengs, går ned, ser du det? Jeg ser det, da. Skal du ha bilen din, eller skal du akke med meg? Jeg skal akke med deg. Prøv å sette framme i meg en gang nå. Yay! Nå gikk det bra.
Får man ta og sette at det er feature check systemet på denne bilen på litt prøver. Kan den koble deg ut og inn, tror du? Det kan den! Yes. Så jeg kan faktisk kjøre med og ut da, men jeg tror ikke det har noe betydning på denne bilen, ser det ut for. Dette er midt i bakken og ut av feature check. Kjører rett opp. Ops. Hadde det ikke vært for den kanten der da. Skjær. Det er terrengbil da. Wow. Ups. Kanskje ikke skal være så hard på gasen. Bratteste punktet på den mappen her, hvor er det hen, tror du? Hvor er det ble igjen da? Hadde vært kult å funne noe som var enda brattere enn denne her kladden her. Ups. Men skal ha litt fart, skal man komme opp der, ser jeg. Kan ikke bare kjøre innått. Så er det, ja. Nei, og så setter jeg meg fast. Jeg får dette benen min, da. Kom igjen. Kanskje? Kom igjen nå. Fisebil. Så her, yes! Ja, gud. Det der var nei, men ikke verst at den kom så laus ifra. Men som en ser, herregud, kjempetøff sak. Kjempemorosamt å kjøre den. Skal vi se da om det går an til å ha det litt artig med den. Ja, han var alt for stø. Han bare suger seg fast på bakken. Snur på en femmering, jo. Hva skjer da? Ups. Ja. Nå skal vi prøve en ting. Skal vi kjøre helt igjen bort på her. Og så skal vi kjøre andre vegen. Skal vi se om vi når toppfart. Kanskje jeg skal se fremover og ikke se på deg? Kan være en fordel. 150. Og så må vi bremse, vet du. For nå må vi... Ui, sand. Eller kanskje vi skal kjøre bortover her? Det gjør vi, Nils. Ja. Tror du vi... Hvor langt bortgjennom tror du vi må for å få toppfart da? Nei. Ikke helt. Jeg håper denne strekka er lang. ...150, 160... ...169 er toppfart, faktisk. Er det noe... ...plutselig hopp igjen den der, eller går dette bra, tror du? Okay. Det skal være rundkjøring her, da. Nå er jeg med på tur bortatt på hovedgården. Skal vi komme oss bortatt til BMW-en din med, da. Ja. Jeg tror i hvert fall vi er på tur bortatt, men han ser dette her gjorde runda på mappet ganske raskt. Ups. Håhå, iskald beregning fra Mises sida. Det var ganske greit med detaljer inni bilen med. Jeg så bare på slik som setebeltet inn og så faktisk ganske ekte ut. Ups. Men så ser jeg speedometer, det eneste jeg ikke liker er turtelleren som... Ikke følge helt uten giringen, altså. Åh. Oh. Hvis jeg slipper gassen, detten er det da? Hæ? Den detten er den? Altså, må jeg slippe ja, gassen? Men, jo, men han ligger jo på bombperla, da. Ja, for det er fordi at jeg har bombperla. Du, hva er det jeg har kjørt den nå? Det kan jeg ikke svare på. Ups. Jeg tror jeg har kjørt... Ah, men jeg er jo oppe her. Herregud, man har kjørt mapper rundt med noe snart. Nå er vi oppe i byen. Ja. Nå kommer butikken på venstre hånd nedpå her. Her kommer bensinstasjonen først og fremst. Der. Og da er det jo nedpå her, da. Nå... Åh, hehe. Huksa du ifra med å teste bilen din? Ja. Da har jeg holdt flat pedal utpå her. Skal vi se om det går nå. Oi, sånn. Åhå, ja! Det var kjøreskills det. Ups, det var ikke dette. Oi, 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 hva skjedde? Se på plentraktoren, nå henger den og alt. Åh, dette ble jo den massakeren.
Men bilen min, den er like fin. Og så kan du jo Det er selvsagt kul. ragge den med, da. Altså bare sette av hva du vil til registrering. Jeg har bare skrevet Tor Game, bare for moro. Du, hva er det du driver med? Jeg fikk lyst til å bytte deg litt, da. Får du dytta med meg, da? Nei. Nei. Og få meg bort på butikken. Førstemann bort, eller? Da må vi starte helt likt. Nase om nase. Tupp liksom frem på der. Stopp! Der. Skal jeg tute tre ganger, og så på tre av tuten så kjører vi. Mohahaha. Du, det er ikke lett å jukse. Du, det er ikke lett å jukse, din fis. Hahaha. Ops. Flate! Jeg drev å sånn på deg. Ja. Gi på nå, din bil. Nils! Din... Sånn, ja. I am the champion! Ja, det er ikke noe rart da, for du fikk det ut av meg akkurat. Ja. Jeg bare tok av det der, fordi at du dyttet jo med et par ganger. Ja, nei, men i hvert fall, som Nikan så, på det med en fin og artig mod hvis den vil ha litt ekstra underholdning når den spiller på Farming Simulator. Jeg kommer nok til å begynne å bruke denne her i den ene serien nå, og da tror jeg sikkert ikke han vet hvem til å serie at den, som den kommer til å titte frem på, det er nok Shamrock Valley, for å ha litt slekk inn. Og dette her var jo egentlig, deler til dette her var jo egentlig innsendt ifra en seer på kanalen da, som er tips. Og det var selveste Mr. Kevin, som alle ble kjent med. Han tipset om, det var en litt annen type bil han tipset om da. Men det var BMW han med hadde sendt, og den henger den da. Så jeg bare gjorde dem litt på tipset hans. Så nei, jeg synes den der var topp, og jeg synes det var veldig morosant å bruke den. Og det synes vel sikkert du med? Oh yeah. Nice. Ja, den veka som kommer nå, da skal jo Nils bort på tur. Han blir borte i vekens tid. Så det kan kanskje hende han røkker på til fredagsstreamen, det vet vi ikke enda. Men vi får se. Så da, i hvert fall på onsdagen, da er det meg og Kevin som er the big streamers boss. Så det har vært veldig morosamt nå. Vi har jo hatt kjempebra tilbakemelding på der streamene. Og ikke minst visninger. Herregud, det er i hvert fall helt rått hvor mye visninger det har vært på der. Så det er veldig morosamt å drive på om dagen nå. Og det tror vi på med Nils og Kevin med enige i. Oh yeah. Så det. Nei, men skal vi se her. Ja, det har vært en litt langstrekt episode, men da tror vi Nils skal få takke for seg. Tusen takk for i dag. Ha en fin dag vi har. Yes, da vanlig sendingsskjema, VK fremover, i det kun som anslås er jo da at vi er tilbake satt på stream, og det skal jo være hvor VK, hvor onsdag, ifra 6 til 8, cirka, og hvor fredag, 6 til 8, cirka. Så det, nei, men da, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så sjåast med da. Ha det bra!